menneske for evig er skilt ifra Gud. Så er det en vesentlig forskjell å leve med en oppfylt lov eller med en uoppfylt lov. Den oppfylte lov, sier Per Nordslett, den elsker den troen. Den vil han ha med å gjøre, den vil han følge. Han vet ikke noe bedre å følge enn det, for i seg selv har han ingenting å følge. Her har han bare synd og urettferdighet og elendighet. Men i Kristus Jesus, når loven er oppfylt, da skal jeg få følge Jesus og ha lys i hans ord, og ha visdom og kunnskap der, og lære alle ting som står i Guds ord, ved at Herren ved sin ånd forener oss, og sier til Samuel, at han skal gjøre det i mitt hjerte og min sjel, lyder ordet fra Herren. Og det kan stemme godt hvis vi trekker linja helt fremover til når steinhjertet er flyttet ut, og når kjøtthjertet har kommet inn på lovens krav. Og loven er skrevet på våre hjertes kjødtavler. Nå skal jeg synge en annen sang, som heter Hvorfor er du så lei og mismodig iblant, når du frelsens vidunder har sett. Det hørte vi om her nå, til innledning. Frelsens vidunder. Det var en som tok saken vår. Det var en som ordnet opp i lovbruddet, i urettferdigheten vår, og så har han brakt oss alt. Og hvorfor er du da så lei og mismodig, min venn? Det kan jeg spørre meg selv om. Jeg trenger ikke bare spørre deg om det. For det hender titt og ofte man blir lei og mismodig over seg selv, ikke sant? Det tror jeg vi kan være enige om noen av oss her.
glemt selve dagen da lyset brant. Har du aldri dess under forstått? Gud er med om det går deg imot. For hver dag vil han leve og styrke din fot. Send en takk opp til Jesus som syndebyrden tok. Og skrev navnet ditt i livets bok. Du må vandre med Jesus i Kanaans land. Melk og honning og frukter der. Klagesangen vil fly, hjertet settes i brand. Tro på Gud, han vil lønne deg her. For Gud er med, om det går deg imot. Han for alltid vil lede og styrke din fot. Send en takk opp til Jesus som syndebyrden tok. Og skrev navnet ditt i livets bok. Menneske for evig er skilt ifra Gud. Kan aldri frelses ved lov eller bud. Enda alt håpløst og meningsløst var, Jesus på Golgata syndene var. Så er det en vesentlig forskjell å leve
med en oppfylt lov eller med en uoppfylt lov. Den oppfylte lov, sier Per Nordslett, den elsker den troen. Den vil han ha med å gjøre, den vil han følge, han vet ikke noe bedre å følge enn det, for i seg selv har han ingenting å følge. Her har han bare synd og urettferdighet og elendighet. Men i Kristus Jesus, når loven er oppfylt, da skal jeg få følge Jesus og ha lys i hans ord, og ha visdom og kunnskap der, og lære alle ting som står i Guds ord, ved at Herren ved sin ånd skal gjøre det som er i mitt hjerte og min sjel, lyder ordet fra Herren. Og det kan stemme godt hvis vi trekker linja helt fremover til når steinhjertet er flyttet ut, og når kjøtthjertet har kommet inn på lovens krav, og loven er skrevet på våre hjertes kjødtavler. Nå skal jeg synge en annen sang, som heter Hvorfor er du så lei og mismodig iblant, når du frelsens vidunder har sett. Det hørte vi om her nå, til innledning. Frelsens vidunder. Det var en som tok saken vår. Det var en som ordnet opp i lovbruddet i urettferdigheten vår, og så har han brakt oss alt. Og hvorfor er du da så lei og mismodig, min venn? Det kan jeg spørre meg selv om. Jeg trenger ikke bare spørre deg om det. For det hender titt og ofte man blir lei og mismodig over seg selv. Ikke sant? Det tror jeg vi kan være enige om noen hver av oss her. Hvorfor er du så lei og mismodig, min venn, når du frelsens vidunder har sett? Har du glemt selve dagen da lyset brant? Har du aldri dess under forstått? Gud er med, om det går deg imot, for hver dag vil han leve. Til Jesus som syndebyrden tok, og skrev navnet ditt i livets bok. Du må vandre med Jesus i Kanaans land, melk og honning og frukter er der. Klagesangen vil fly, hjertet settes i brand, tro på Gud, han vil lønne deg her. Som syndebyrden tok og skrev navnet ditt i livets bok. Går det litt godt i tråd det her med det vi har stanset for til å begynne med og det som jeg skal fortsette med? Romerbrevet det 10. kapittel, det 10. og 11. verset skal vi se litt på. Romerbrevet 10, vers 10 og 11. For med hjertet tror en til rettferdighet, og med munnen bekjenner en til frelse. Skriften sier jo, hver den som tror på ham, skal ikke bli gjort til skam. Slik lyder Herrens ord. Herre Gud, himmelske far, dette var ordet ditt til oss. Hellige du oss i sannheten, ditt ord er sannhet. Amen. For med hjertet tror en til rettferdighet. Det kan høres ut som det reneste strevet. Rosenius skriver jo et sted, du kan ikke tro. Å, men kjære, så hør. Ja, det er jo hemmeligheten, ikke sant? Og det er en så stor hemmelighet at dersom forkynnelsen her feiler, så kommer heller ikke troen. For troen kan bare komme ved troens ord. Og det ordet skal vi lese om litt senere, hva det er slags ord. Her er så mange som tråkker feil, og så snakker de om alt det som skulle følge en kristen.
Og vi må jo for all makt få sagt at det er noe som følger en kristen. Vi har jo hørt om det til innledning, blant annet. Og vi snakker ofte om at nåden gir kraft, ikke sant? Til å vandre og leve med Gud. Ja, vi snakker om at den opptukter til et hellig liv, til å fornekte all ugudelighet og all urettferdighet i denne verden. Så er det bare det, at om det er det jeg skal legge inn over deg i kveld, så går du bare hjem igjen og ser på alt som ikke er som det skal være. Det er det som er resultatet. For det er sant, det som jeg har sagt nå, det er sant at den rette greina bærer frukt. Den greina som står på den rette plassen, som har liv i treet, som har liv i Kristus. Det er sant. Alt sammen er sant. Men hvordan synes du det å høre sånt? Ja, det kommer an på hvordan du ser på saken, ikke sant? Det kommer an på om du nå makter å løfte ditt blikk til Kristus og si takk og pris. Sier Jesus det? Nei, det var godt, for det kan ikke jeg se. Men jeg vet at jeg må klynge meg til han. Det er hans forsoningsverk. Jeg må skjule meg der, det vet jeg. Men at jeg bærer så mye frukt, nei, det. Og Bo Gjertsen sier det, kan du se frukten din, så er den i beste fall bedervet, sier han. Ikke sant? Ja, det blir jo fariserisme. Det blir jo selvrettferdighet av det. Det var en som har sagt, jeg er ikke sikker på hverken om det er Rosenius eller Luther. Jeg har så mange ord i hodet sånn, så jeg er ikke alltid sikker på hvem som har sagt hva. Men jeg vet, det var en som sa det slik, det er en ubotferdig sjel. Jeg vet ingenting om at han ingen botferdighet har. Den ubotferdige derimot forskrekkes over sin ubotferdighet. Den botferdige derimot forskrekkes over sin ubotferdighet. Hva er dette for noe? Og det å ha fått øynesalve så jeg kan se. Det er det første tegnet på livet. Det jeg begynner å se. Og når du har sett deg selv, når du har sett ditt hjerte, så blir det full krasj, det jeg leste nå. I hvert fall hvis du tenker deg at troen er en gjerning du gjør, en innsats du gjør for at Gud skal gi deg frelse. Hvor lett det er å tenke sånn. Jeg må tro. Og vi hører det i sånn helbredelses- og understeologi. Ja, det skjer ikke noe. Jeg har suttet på møte etter møte jeg har blitt bedt for. Og predikanten, han er gjerne så dristig at han sier du har ikke tro nok, men de fleste predikanter har oppfattet at de bør ikke si det så tydelig. Så de sier det på en litt annen måte. De sier det i hvert fall ikke Gud sin feil. Nei vel, hvem sin feil er det da? Ikke sant? Hvem sin feil er det hvis det ikke er Guds feil? Hvor ligger trykket hen da? Og så får du en kullsvier tro-tenkning. Men nå skal du få høre noe. Troen, nå bruker jeg et svemmenord, men jeg skal forklare det. Troen er Guds sakramento. Hva vil det si? Hva betyr sakrament? Det betyr nærvær, ikke sant? Troen er dette, at Gud har begynt å stelle med deg, handle med deg. Troen er dette, at ditt hjerte nå har begynt å få bruk for det han har å si og gi. Luther sier, troen er Guds handling med meg. Det er sterkt sagt. Jeg rygget baklengs første gangen jeg hørte det. Hva er det for noe tull? Troen er vel ikke Guds handling med meg. Gud må vel handle med meg for at jeg skal få tro, tenkte jeg. Ja. Men troen er altså selve Guds inngrep og Guds nærvær hos meg. Så at vi kan lese med en tekst vi leste her for et par dager siden også. Hvor bor Herren? Herren bor i det høye og i det hellige, og hos den som er nedbøyet og sønderknust i ånden, for å gjenopplive den sønderknustes hjerte, hør du det? Hjerte altså, er han nær. Og en predikant så med Per Nordsletten, han sa det at jeg skal avta, han skal vokse sånn. Da sier Per Nordsletten fra første benk, han må rettelede sin elev, så sier han, nei gutten min, det står ikke slik, sier han. Ja, sier den unge mannen, men det må da vel bli det samme, det blir vel det samme hva som kommer først og sist.
Nej, sier Per Nordsletten, det så alt for mange som forsøker å avta før Herren Jesus kan vokse i ens hjerte. Jeg frekk hvis jeg spør, hvor du hen, kære venn? Kjemper du og strider du mot synden for å få en stor Jesus? Det kan ikke skje den veien. Det må være helt motsatt. Sant det at Herren Jesus, at Gud nær i ditt hjerte og sønderbryter det. Men det han som gjør, det ikke du som gjør det. Det ikke din oppfatning som står i fokus, og din forstand som står i fokus her. Nei, at vi gjør onde ting, og vanskelige ting, og dumme ting, og onde ting, ja, det forstår vi oss på, så lenge det rammer oss selv. Vi forstår det ikke alltid like godt når det rammer andre. Nei, en kristen kan godt sitte i et selskap og snakke slik at du skulle ikke tro han visste noe som helst om Herrens nåde og kjærlighet og barmhjertighet, og at den levde i hans bryst. For det helt andre ord og helt andre ting som kommer frem, både i selskapsliv og i andre ting. Og hvis vi får imot noen som vi synes skulle ha vært bedre, så ja, så vi flinke til å snakke slik om det mennesket, at det minner ikke mye om Herrens barmhjertighet og Herrens rettferdighet og sinnelag hos oss, ikke sant? Vi må innrømme det hele bunnen. Det er slik det er fatt. Men virkelig sønderknuselse, virkelig et hjerte som bryter sammen i en fattigdom som ingen verdens ting har å bringe Gud, det kan bare Herren gjøre. Det kan bare hans ord åpenbare. Derfor så må vi si det slik at hans gjerning i meg og deg, hans nærvær her på dette møtet i kveld, det er det som gir deg tro. Det er det som skaper tro. Og motsetter du deg den, så er det fordi du fremdeles holder fast på din vantro. Derfor må ordet være skarpt og tveegget og tydelig og rakt og klart og skille mellom kjøtt og ånd, så du forstår at du egentlig som et syndig menneske, født under loven, født i synd og misgjerning, som David sier det, ikke er i stand til rett å erkjenne og fatte og begripe hvor syndig du er. Hva synd egentlig er i det dypeste og hele. Nei, vi vet noe om lovbrudd, i hvert fall hvis det rammer mitt hus. Jeg bruker å si det slik til ungdommene, og gjerne også til fedre og mødre. Guds hellige bud, de er vidunderlige når du ser det fra denne siden. Gud er interessert i ditt familieliv. Han sier du skal ikke begjære den neste ektefelle. Da er han interessert i ditt familieliv, ikke sant? Han er interessert i kona din. Han er interessert i mannen din. Han er interessert i barna dine. Han er interessert i foreldrene dine. Hedre far og mor, så skal det gå deg vel. Og du skal leve lenge i landet. Han er interessert i samfunnslivet. Du skal ikke lyve, du skal ikke stjele. Du skal ikke begjære din nestes ektefelle eller noe som hører din neste til. Herren er interessert i deg. Herren er interessert i dette tettstedet, i dette samfunnet. Han ville så gjerne få fullføre eller gjennomføre sitt hjertelag og sitt sinnelag. Og det kan han ikke gjøre uten at du lærer hans bud å kjenne. Men det nytter ikke å lære hans bud å kjenne hvis du ikke har lært hans nåde å kjenne, for da blir det bare fariserisme og selvrettferdighet hele suppa. Og du verden kan vi ha klart å forvrenge Guds vilje til vår egen fordel. For med hjertet tror en til rettferdighet. Hjerte. Ja, vi bruker å forklare ordet hjerte i Bibelen som forstand, vilje, følelser, altså mitt indre liv. Det hender til og med at Bibelen bruker et annet uttrykk om hjertelivet. Et hus. Mitt hus. Et hus der Herren bor. Et hus som er fylt av så mye. Et hus som ikke er renset. Et hus som ikke har noen herre, eller kanskje du har en herre som heter Satan, som allierer seg med kjødet. Slik taler Bibelen om mitt hjerte.
Men dette hjertet, det kjent av Gud. Det mange som sier det er godt at Gud kjenner hjertet. Hvis noen anklager deg for et eller annet, og du mener de har ikke helt rett til det der, så sier du gjerne, det er godt at Gud kjenner hjertet. Jeg ikke så sikker på at du skulle være så veldig glad for det utifra den konteksten der. For han vet nemlig ting du ikke ønsker at han skulle vite. Han kjenner ditt hjertes ondskap. Ondskap? Men jeg er jo frelst. Du kan da vel ikke kalle det mitt hjerte for ondt? Jo, det kjødelige hjertet, det gamle menneskehjertet, er ondt. Det gamle menneskehjertet er fordervet. Mitt gamle menneskehjerte er urettferdig og kjenner bare en vei til rettferdighet, og det er å finne visshet i at det har levd slik at Gud kan godta det på den siste dagen. Her er mange slike kristne. Jeg har blitt frelst, og nå har de fått en åndskraft, og når de har fått en kjærlighet og en åndsfylde som skal gjøre at de skal kunne stå usmittet på Herrens dag, du kommer aldri inn på den veien der. Det er aldri slik et menneske blir frelst. En slik rettferdighet går i stykker. Om du skulle komme inn som denne mannen som vi leser om ved kongesønns bryllup som kom inn, så vil lyset der inne avsløre deg, og du blir kastet utenfor der det er gråt og tenders knitsel. Ditt hjerte avsløres av ordet, åpenbares av sannheten. Hjertet mitt er aldeles uten rettferdighet for Gud. Slik som jeg og du er i oss selv, så er det slik hjertet er. Det er derfor det også står i Bibelen noe som mange rygger baklengs for. Og det er om han som rettferdiggjør den ugudelige. Hvem er det altså som blir rettferdiggjort? Det er den ugudelige. Det er den som i seg selv må innse, hvis dette skulle telle på den siste store dagen, hvis jeg skulle møte Gud med dette som jeg har her i mitt hjerte, hvis det er bare dette som fyller mitt hjerte, så går jeg evig, evig fortapt. Hjertet er uten rettferdighet for Gud. Hjertet er under dommen. Min forstand er formørket. Vår formørkede forstand kan dog ikke sannhet kjenne. Uten din, den gode ånd, vil i oss sitt lys opptenne. Godt å tenke, tale, gjøre, dertil må din ånd oss føre. Jeg tror det er i Romerne 8:15. Der står det, for dere fikk ikke trelldommens ånd, så dere igjen skulle bli ført inn i frykt, men dere fikk barnekårets ånd, ved hvilket vi roper, Abba, far, ånden selv vitner med vår ånd at vi er Guds barn, og hvis vi er barn, er vi også arvinger, Guds arvinger og Kristi medarvinger. Det står i min Bibel at åndens kjødets attrå er fiendskap mot Gud, står det i den gamle oversettelsen. Jeg liker den oversettelsen så godt, fordi ordet attrå betyr den makt i menneskets indre som bestemmer hva han eller henne vil. Men så står det, men åndens attrå er liv og fred. Altså, når vi har fått den hellige ånd, så attrår den Gud. Så attrår den det som er hos Gud, som er i Gud. Det er vel det 7. og 8. verset, det. For kjødets sinnelag, står det her, er fiendskap mot Gud, og det bøyer seg ikke inn under Guds lov, og har heller ikke evne til å gjøre det. Slik er det altså med meg selv, slik jeg er i meg selv. Men så kommer det, de som da er i kjødet, kan ikke være til behag for Gud. Men dere er ikke kjødet, men i ånden, så sant Guds ånd bor i dere. Hvis noen ikke har Kristi ånd, hører han ikke han til. Når skriften åpenbarer sannheten om mitt hjerteliv, da blir det vel sant, det som står i Galaterne 5:19 og utover. For kjødet og ånden står hverandre imot, så vi ikke skulle gjøre det som vi vil. Det er Guds gjerning. Og det vitner om hans nærvær når jeg erfarer meg selv som samtidig synder og rettferdig. Når jeg erfarer urettferdigheten
och synden och eländigheten och fruktslösheten och kärlighetslösheten och allt detta som Guds ord kan uppenbara och hos ett kristet människa, så må jag säga: Gud, gå ifrån mig, för jag är en syndig man. Men det är så gott att lära och förkynna och si till den som ikväll sitter här och känner på hopplöshet vid dessa orden som nu är sagt. Att hvis Gud är när, och du är sönderbrutt och sönderknust och inte vet dig någon väg till frälse längre, inte vet hur Gud skulle kunna godta dig på den sista stora dagen, så är det för att han har sin bolig i hjärtan. Han bor hos den som är nedböjd och sönderknust. Det är inte slik att du må bli nedböjd och sönderknust först, och så ska han komma till. Men det är när han kommer med sitt ord och sin ånd in till dig och börjar få upplysa dig i hjärt i sin, det är då denna sönderknusen kommer som vittner om Herrens närvaro hos dig. Varför är han här? Varför har han gjort det? Jo, han vill genoppliva ditt hjärta. Ja, men kan han det då? Ja, för han kan skapa något helt nytt. Han kan inte genoppliva det gamla. Han kan inte genoppliva det syndige. Han kan inte frälsa gamla Adam. Han kan inte göra en kristen av det gamla syndige naturen. Men han kan göra något helt nytt. Ånden är liv på grund av rättfärdighet, står det. Vad är detta för något? Åndens uppgave, den helige åndens uppgave. Det står ett steg i Bibeln, jag har inte funnit det dessvärre, det borde jag ha gjort. Men det står ett ord i Bibeln om att bli rättfärdiggjort vid den helige ånd. Vad är det för något? Jo, åndens närvaro vid ordet. När han får börja ställa med dig, när han får börja överbevisa dig, när han får börja visa dig din fattigdom, din eländighet, din urättfärdighet, din syndighet, din förtappte stilling, hans tanke med det hela är ju detta, att han skulle få flytta Jesus Kristus ut av skriften och in i ditt hjärta som din rättfärdighet. Det kan han inte göra blott och bart för att fortälla dig hur illa det står till, ser du. Jag har många gånger sagt det, att när de kommer med Bibeln och bara preker loven. Ja, de kan preka loven rätt och nådelöst, men de preker bara loven. De preker bara om hur illa det står till. Och det är sant allt de säger, men de kunde lika gott hållt, ursäkta, jag håller på att säga något, men nu är jag på upptak så jag kan inte göra det. Jag får säga ett annat lite penare uttryck, de kunde hållt munnen på sig. Ja, jag vet du vad jag tänkte att säga, men det sa jag inte, sant? Nej. Och jag säger, då kunde, alltså, hvis Herren bara hade sänt oss en bok med sin åpenbarende, illsluende lov, hvordan gick det med oss då? Vill inte du med Jeremias ha ropt och sagt: Herre, ved mig, varför skapte du mig? För då var det ju bara förtapelse och eländighet igen. Nej, heldigvis, Herren har en agenda. Guds ord är inte Guds ord där som inte Jesus blir förkynt. Där som inte allt det jag nu har sagt, där som inte denna Herrens gärning som jag har försökt att beskriva nu, inte förer dig dit hen att du får bruk för Jesus. Ja, löper till han, klynger dig till han, gömmer dig hos han, ser att hos han är den rättfärdighet som är usviklig och uangriplig och fullständigt utan dom hos Gud. Hvis du inte får lov till att höra det, då finns det inte något hjärta som kan söka tillflykt hos Jesus. Och det är akkurat det vi har läst om idag. Vi har läst om ett hjärta. Och Gud, det var ditt hjärta som må löpa till frälsaren. För han har en slik vidunderlig rättfärdighet som är så oangriplig för Gud att han inte kan sätta fingern på den. Med hjärte tror en till rättfärdighet, med andra ord, av hjärte flyr jag till Jesus, för jag ser och jag är upplyst
Jeg har fått opplyste øyne av Herrens ånd ved hans ord, at det er det eneste fristedet som finnes hvis jeg skal unngå Guds dom og vrede på den siste dagen. Og det er det eneste stedet som finnes om jeg skal stå ulastelig for hans øyne på den siste dagen. Det er den reneste kappen du kan bli kledd i. Det er den rettferdighetskappen som Jesus har vevet og vunnet for deg. Det er det eneste skjoldet som finnes, som kan stanse både djevelens brennende piler og Guds dom og vrede. Det er den rettferdighetsskjoldet som dekker deg i evangeliet. Og får ikke Herrens ord lede deg inn til en erkjennelse av dette, jeg trenger Jesus seg. Ja, så sier mange, ja, jeg ser ikke så mye av det. Nå skal jeg lese Brorsson for deg. Skal du høre Brorsson? Han kan skremme vett av hvem som helst. Men du kan trøste. Jeg håper jeg greier å huske i hvert fall noen av de viktigste versene. Den står for så vidt på 299 i sangboken. Den tro som Jesus favner og hjertet renser kan. Den tro hvormed vi havner i himmelens frydeland. Den tro er sterk og må til offer være rede. I prøve som i glede, i sorge som i glede, sin prøve kunne stå. Og så kommer det et vers som får deg til å rygge baklengs. Jeg er ganske sikker på det. Gjør deg ingen tanker om troen i ditt sinn. Hvis du med vilje vanker i verdens lyster inn, vil du ha fred og ro. Og vil du ikke stride mot synden, skal du vite du har slett ingen tro. Den tro som vil med lempe seg gjennom verden frem, den tro som jeg vil kjempe seg inn til himmelen hjem, den tro er sløv og kold. Hver den tro og nevne er uten saft og evne mot Satans list og vold. Du verden hvor de kunne skrive. Det store tid. Og så tenker du, ja vel, så er jeg ferdig. Men så fortsetter han i et av versene. Min tro, om den er liten, så er den dog av Gud. Stå derfor sterk i striden mot alle Satans skudd. Vår tro er dog den seier som verden overvinner og alle lyster binder. Og spotter Satans leir. Og så kommer det et vers som kunne lure på om sånne folk i det hele tatt kan være frelst, men det mener i hvert fall Brorsson. Troen, altså, skriver han om, den kan nok ganske viskes i hjertet ganske ut, når viljen den forrykkes og viker fra sin Gud. Men vil det svake sinn, sin Jesus ikke slippe, da står den som en klippe, altså troen. Mot opprørt vær og vind. Ja, for det er ikke troen i seg selv som frelser, men det troen griper. Så lenge troen har ankerfeste hos Jesus, og ja, så kan vel jeg og du drives for vær og vind. Man kan av og til undre seg, er han en kristen han der? Og av og til så kan man tenke, du verden, hvor from man synes han er, og så videre og så videre. Og jeg selv kan se på meg selv og på Guds ord og tenke, å, det går vi sånn i røkk og napp, så vi får synge med de gamle, snart er jeg varm og våken, snart er jeg sløv og kold. Ja, det er sånn vi erfarer oss når Guds ord får lyde. Men vil det svake sinn, sin Jesus ikke slippe, da står den som en klippe. Hva er sterkere enn en klippe? I vår bevissthet. Mot opprørt vær og vind. Den som har Kristi rettferdighet, den som får tro Kristi rettferdighet, som forsøker tilflukt i Kristi rettferdighet, det mennesket blir stående i dommen. Med hjertet tror en til rettferdighet, med hjertet søker jeg tilflukt hos Jesus. Av hjertet søker jeg tilflukt hos Jesus. Det skulle i grunn heller stått det. Det er det mange som har sagt når de ser på grunnteksten. Av hjertet tror jeg. Men der står med hjertet, og det er skal vi ikke krangle på i det hele tatt. Så står det noe som kanskje du synes det er litt vanskelig. Med munnen bekjenner en til frelse. Og ja, tenkte du. Det var, jeg visste det, det var noe jeg måtte gjøre likevel. Det er sånn vi ofte tenker om den saken. Paulus han sier, vi trodde, derfor talte vi. Altså, det som jeg tror på, det søker jeg tilflukt hos. Nå kunne vi hatt kirkehistorie her, men da hadde ikke vi blitt ferdig før midnatt, og det skal vi ikke gjøre. Men vi kan i hvert fall nevne så mye av kirkehistorien som at det nettopp i kirkehistorien er bevist dette ordet.
Fordi at en kristen, han møter så mye motstand og så mye motgang og så mye motsigelser i dette livet. Og den eneste måten han kan bli stående på, det er ved å ta tilflukt til frelsesverket. Det er akkurat det samme som jeg sa om dette med troen til frelse. Så er det slik med vandringen i livet. Og det er dette at jeg, også med munnen, også med min væren og laden, også i min vandring her i verden, mange ganger må gjøre og si ifra, ta stilling til. Vi synger i en gammel sang, to veier ligger foran deg, på en må du gå, velg rett og velg i tide om du skal måle nå. Og en annen gammel salme der synger vi, så synger vi slik at det begynt er ikke endt, det merker tide du som har Jesus kjent, blir ved å stride. Hva er dette for noe? Jo, kirken måtte i møte med vranglære, i møte med dyktige teologiske hjerner som for vil, måtte de åpne munnen og si, nei, vi tror. Vi tror på Jesus Kristus, vi tror på Gud Fader, vi tror på den Hellige Ånd. Vi tror at Gud er sant menneske, vi tror at han er sann Gud, vi tror at han er eneste vei til frelse, det koker i grunn ned til det, til syvende og sist. Vi tror at Jesus er det som står i Johannes 3,16. Han er veien og sannheten og livet, og ingen kommer til Faderen uten ved han. I Johannes 3,16 så står det, for så, ikke så høyt, det blir ikke rett, men for så, slik på denne måten, har Gud elsket verden, at han gav sin sønn. Det tror vi på, det må vi bekjenne. Men vi kan gjerne for de unges skyld ta noen enkle eksempler på hva det vil si å bekjenne med munnen. Det var en ung mann i Oslo, han kom inn der. Han kom ifra bygda, han ikke vant til storbyen. Han trodde det skulle bli kjekt å komme inn i byen og arbeide. Han var en kristen, han gikk i storsalen. Jeg sier det fordi at det var der jeg gikk. Og der kom han ned, og han fikk jo lov å være med i koret ganske fort, og han fikk lov å ta kollekt og flytte bære stoler og alt som var viktig. Det fikk han, men når møtet var slutt, var han like ensom. Ingen ville ha han med hjem, ingen ble venn med han på den måten. Han gikk ensom hjem igjen etter møtene, og følte seg fryktelig alene. Og han kom til å nevne det på arbeidsplassen, og da var det en av de ikke-troende vennene der som sa det til ham, men da blir du med meg ut i kveld, så skal vi ha det kjekt, sånn. Jo, takk. Han tok han med ned på et sted som heter Klubb 7. Jeg skal ikke male ut hva det er for slags plass en gang. Men inn der kom de. Røyken lå tett under taket. Glassene klirra i en lystig skål. En mer og mer naken dame gnei seg mot lyset opp på scenen. Han satt en liten stund, og så reiste han seg, og så sier han til sin venn, jeg må hjem, jeg må gå. Nei, sier jeg, vi har jo betalt for å komme inn, sa han. Vi kan ikke gå nå, vi er nettopp kommet. Jo, sa han, jeg kan ikke være her, for jeg skal til himmelen, jeg. Har du opplevd det på skole? Har du opplevd det? Har du opplevd det valget, hvor du skulle være, hvor du skulle gå, hvor du skulle finnes i samfunnet? Har du opplevd det på arbeidsplassen, når det er spørsmål om abort og synet på samliv og forskjellige ting? Har du opplevd det? Du kunne ikke tie, for hvis du tidde, så ble du dratt med i den sløvende strømningen som ville ta troen og livet fra deg. Har du opplevd det? Og nei, vi måtte si ifra, ikke sant? Vi kan ikke være med på det, vi skal til himmelen. Vi tror på et rike som er mye større og mer rettferdig og mer vidunderlig enn det vi har her. Der det ikke er synd og ikke urettferdighet lenger. Der det bare er kjærlighetens sambom. Tenk på det. Det er dit vi skal, ikke sant? Jeg tenker på Sadrak og Mesak og Abednego. De sto der. Kongen sier det. Han hadde hørt at det var noen som tilba Israels Gud. Men nå sier han, det er jeg som er Gud. For kongen var liksom på en måte Gud der i den kulten, i den politiske situasjonen der, så var keiseren og kongen Gud. Så sier han det, nå har vi samlet inn
sølv og guld fra hele landet og bygget et gudebilde, som et bilde på meg. Nå må alle sammen som vil være tro mot kongen, må nå bøye kne for dette gudebildet og tilbe det. Sadrak og Mesak og Abednego, de kjente Israels Gud. De kjente ordet om Israels Gud. De trodde at Israels Gud var den mektigste og eneste og store Gud som fantes. Han var skaperen av alt under himmelen og jorden. Det var et stort orkester der. Mye større enn her i kveld. Det var basuner og pauker og lyrer og harper og jeg vet ikke hva som var stilt opp. Og når musikken stillet, sier kongen, da må alle bøye kne for gudebildet. Kan du tenke deg den stillingen? Det var sikkert tusener. Når musikken var slutt, da lå alle på kne for gudebildet. Gjorde de det? Nei. Det var tre som sto. De sto der de andre knelte. Slik er det å være kristen. Vi må stå oppreist i troen på Jesus. Vi må ta tilflukt til Jesus, til troen på ham. Om alle andre kneler for politiske linjer, for moderne vitenskap, for alt det som kommer frem i tiden, moderne samlivsformer, moderne forretningsformer, jeg vet forretningsfolk, reklamefolk, de har måttet slutte i jobben sin. De kunne ikke bli ved å ljuge hver dag. De kunne ha sagt mye om det der. De måtte stå. De måtte bekjenne. Dette er ikke den veien jeg kan gå på. Jeg skal til himmelen, nei. Kongen sier til Sadrak og Mesak og Abednego, har dere ikke forstått det som ble sagt? Nå gjør jeg ildovnen 7 ganger, heter det, og dersom dere ikke da bøyer kne for gudebildet, så skal dere brennes i den brennende ildovnen. Det var en fryktelig trussel, ikke sant? En veldig trussel som også henger over hodet på enhver som i dag vil være kristen og leve med Gud og vandre med Jesus. Du skal få se det. Jeg kjenner mange. Jeg vet om de. Jeg har vært såpass heldig selv. Jeg har ikke kommet til den stillingen, for jeg har reist en kristen misjon, og da får du ikke en så grådig ildovn, tross alt. Du får jo kamp imot lærespørsmål og det ene med det andre. Og du har jo en kamp der du vil prøve å holde fast på det som du er samvittighetsbundet til, og som du tror er det eneste ordet som kan frelse mennesker. Jo da, vi kjenner litt på det, men du, der er mange der ute i den verdslige verden som virkelig har fått kjenne flammene fra ildovnen. Virkelig, virkelig. Jeg skal ikke nevne det engang, for det tar for lang tid å stå og ta eksempler. Men det finnes så mange. Jeg er sikker på at du sitter her i kveld, og du vet hva jeg snakker om. Både i skoleverk, i barnehage, hvor du måtte være, på sykehus, hvor som helst. Der finnes en brennende ildovn, som verden og Satan og Nebukadnesar truer med. Det gjør det. Og det skal ikke bli lettere. Hva svarte disse tre guttene? Å, jeg synes det er så vidunderlig et svar. Vår Gud som vi tilber, han er mektig til å frelse fra den brennende ildovn. Ja, av din hånd, Herre Konge, er han mektig til å frelse. Jeg får spørre deg, tror du det? Er det evige livet og et møte med den himmelske far i himmelen som sendte Jesus for din del større og viktigere enn status og arbeid og fremtid i denne verden? Jeg spør deg. Nå kan vi si det sånn at jo, hvis Gud nå hadde befridd de ut av ildovnen, så kunne det jo vært flott. Men det vet vi jo ut fra historien at han ikke gjorde. Men det tok de altså høyde for i sin bekjennelse. Tenk det. Vet du hva de fortsetter med å si? Av din hånd, Herre Konge, er han mektig til å frelse, men hvis ikke, vil vi likevel ikke tilbe deg, Herre Konge. Jeg synes det er så beundringsverdig. Men saken er den, de visste ingen annen å ta tilflukt til. Og den som har fått sett sitt fordervede hjerte og sinn,
Den som har fått se inn i fortapelsens mørke, vet ingen annen å ta tilflukt til. Det er bare en som har frelsen og rettferdigheten og freden som et menneske trenger når livet tar slutt. Da finnes det ikke noe pardon, min venn. Da finnes det bare en tilflukt. Og å fornekte den, og fornekte han, og fornekte frelsens vei, og la seg sløve av verdens og tidens ånd, det er livsfarlig. Og det skrives mange, du skal lese salmeboken i Landstad, det skrives mye flotte salmer, sterke salmer, akkurat om det. Om å leke seg med verdens glød, vokt deg, min venn, står det, det blir din død. Ja. Hva var det som skjedde der i ildovnen? Ikke et hårstrå, stod det, brant opp på deres hode. Kongen ble alldeles forskrekket og redd, for han så en som lignet en menneskesønn som sto ved siden av dem, den fjerde. Ikke et hårstrå på deres hode, står det, ble brent opp, men tauene som bandt dem, de brant opp. Det som binder deg, det forgår når Herren prøver sine i ildprøvens lue, men aldri forlater han noen av dem. Så derfor de trengsler hvorover du gruer, er nettopp velsignelser omklett, min venn. Det er sannheten. Det er en sannhet som mange moderne kristne og kristne menigheter i dag ler av og kalles for trosdrepende. Men det er alvorlig, viktig og nødvendig for meg og deg å få tro at han er med under alle livets tilskikkelser, at han holder meg og deg i sine hender. Det er denne Gud vi bekjenner oss til, ikke sant? Det er denne verden, og denne verdens Gud, vi må kjempe imot, nettopp ved å bekjenne oss til, og søke tilflukt, og bli hos Jesus. Lev for Jesus, sier Lina Sandell, for alt annet er ei verd å kalles liv. Han, den venn, den fremfor alle, helt og fullt ditt hjerte. Jesus Kristus, vi takker deg for ordet ditt. Vil du nå ta oss i dine hender? Vil du nå fylle våre hjerter med din ånd og åpenbare for oss? For stort det er å være frelst og være barn av Gud. Så kan du by med hva som helst av gull og konges Gud. Amen. Jeg vandret så sorgtung i tårenes dal. Så dyp var min smerte, så bitter min kval. Da steg det fra hjertet en bønn uten ord til ham som er nådig om synden. Ja, la meg kun søke i
La alltid i Jesus meg finne min trøst, og la meg få se mine lenker er løst. La Kristus hjerte ved troen få bo, la ingen bortrive den frelsen. Kristus min ro.